Vaske bilen, ja. Det var noe gult stasj. Det var helt hygg, ja. Det var trygt. Du kjente på hele bilen. Kommer børsten i.
Shampoo, det er det. Bilshampoo. Balsam, tenker jeg. Det blir en sånn hus snart nå, eller? Her kommer blåseren. Det er blåseren, ja. Hårføner. Skikkelig hårføner, altså. Ja, alle er våknende. Det er ikke. Nå, Tommy. Det tar 10 minutter.